blir sjælefred, du ønsker deg så du kan lande fritt. Du vil være en plass hvor du føler deg akseptert, med trygghetssona som får frem det fine smilet ditt. Et sted drømmene er virkelighet, og det du gjør og den du er oser kredibilitet. Kunne jeg tenkt seg vært innenfor rekkevidde, ville du ha tatt imot det som lykke ville ha gitt deg. Et hus, en dame, en familie, som var navnet ditt. Et eget liv hvor du kunne velge fritt. Lev ut dine fantasier, lev ut drømmen din og ta vare på alle mulighetene. Skape historie, og være den som lager gode verdier. De som når nær ser opp til deg og støtter deg. De gikk aldri fra deg og er der for deg hele tiden. Du er sterk, voksen, artig og pålitelig. Du er den de spør etter når de er ulykkelig. Du sier alltid ja og hjelper de som har behov for det. Du er Superman, Nate og Nick Diaz, og du liker det. Problemene er som snøen i fjor, smelter bort av varmen din. Dette er kanskje aller siste sjansen din. Du har alltid ledd på kant med det som du tåler, og det du fyller hodet med. Hver gang vind blåser din vei, og alt ser ut som du skal få det bra. Da slår det kontra, blir deprimert. Det er ikke meningen du skal ha det bra, og være i fred. Hva tenker du på når du sitter her stille som støv? Det er fullt av folk rundt deg som du synes prater tøv. Du har ikke delt av svar eller se på dem. Du er livet overlegent, og smerten er din beste venn. En ustabil tilværelse er selve balansen din. Du har alltid vært trygg, god og kjempesnill. Men det er utenpå, det er fåtal som kjenner dine mørke sider. Din personlighet er et mysterium. Hvem er du, hvor skal du, og hva former deg som du er? Et knippe gode venner blir der for en liten stund. Men de rømmer så snart de skjønner at du ikke er som dem. Alt i alt, du er veldig sta og barnslig. Du er et brent barn, en tapt kjær, en kunstner. Og helt uforklagelig.